Hallo alle sammen, og velkommen, og i dag skal vi spille Survival Games Catching Fire. Det er Survival Games Minecraft, alle vet hva det er, håper jeg. Så, ja. Vi skal spille Survival Games, så ja, jeg er klar. Det er en ny serie på kanalen, yay, ok, la oss starte. La oss bare fortsette. Så ja, ny serie. Så jeg skal prøve å få det her ut. Jeg skal prøve å legge dette her ut hver lørdag. Det skal jeg prøve å få til. Fordi det er jo lørdag i dag. Og så hvis man lurer på når jeg legger ut videoer, så er det... Denne her videoen går opp klokka 6 på kveld. Så... den går ut da, så... Mens andre videoer går klokka 9. Så da vet du det i hvert fall. Bare fikse litt på noe mat her. Boom! Sånn, ja! Da kan vi prøve å vinne her, fordi så lenge siden jeg har spilt Survival Games, så. Så vi prøver det der. Åh, Jesus Christ. Er det bare én? Hvis det bare er én, da kan jeg... Oh shit. Ja da! Oh nei. Yay! Jeg klarte det. Look at all this! I'm rich! Ok. Da begynner vi å bli bedre her. Boom. Nice. La meg se. I got a cookie. Ok. La oss prøve å finne noen her da. Fordi vi må jo... Masse. Det er så mye røyk som kommer inn i rommet. Så ja, la meg se om jeg finner noen. Hallo? Hvem der? Fordi jeg spiller alene nok en gang. Som dere sikkert har merket. La meg se. Kom meg gjennom her, er det noen her? Åh, balls. Titta her kan drøpe meg. Ganske enkelt. Ikke gå med etter meg. Hvem er det der? Han er ikke så stekt, jeg kan prøve å ta han. Åh, kanskje han er litt stekt da. Åh nei. Åh, holy shit. Åh, I hate you boy. Åh, god buemann. Buedud. Åh, kom igjen da. Nei. Tinder-fyr. Hva er det du heter egentlig? Come at me, bro. Come at me. Hvis jeg bare får deg, vet du. Alright, ok, herregud, dette er tens. Sorry for at jeg ble stille, dette her er ganske vanskelig. Han her, ass, for en match. Og han eter også. Og din jævel. Det var buedrit. Voff! Alright, nå skal jeg spille runde nummer to. Det er noen som spør hva kanalen min heter.
Det er Goose Place. Ja. Så let's go. Dette er verdens verste map. Akkurat nå så er jeg ikke... Det er egentlig det verdens beste mappet, men nå er det verdens verste map. For det er så sur. Ok. Nei. Feil vei. Vi går inn her, vi. Boom. Så lenge ingen kommer etter oss. Det var... Åh, jeg allerede har. Jeg trenger bare på den skillingen. Boom. Alright, der er den. Steinsverd, nice. Skilling. Så, det er noen stekeovner her, da. Ok, la meg se. Det er noe her inne. Og så er det rekordet der midt på morgenen. Jeg vet at jeg har stått opp. Nesten. Så jeg skal se. Park Pro Core. Alright. Er det noen her? Jeg kan ikke se noen. La meg se. Det er ingen bak meg. Hvor er alle sammen? Jeg vil bare ha et kill. Oi, sånn. Kom nok da. Altså, det stensverdet tar jeg, takk. At ingen får det. 108. Er den der? Ja, det er en kylling til. Det er masse kylling. Alright, inn her. Mat. Det er bra. Og mer mat. Nice. Dette går bedre, vet du. Det går i hvert bedre. Var det noen? Fordi hvis det der er noen... Jeg ser syner, jeg. Det var absolutt ingen. Vi får gå og sjekke i spawn, da. Så det er alltid noen i spawn. Det pleier alltid å være noen i spawn her. Det er alltid noen som ligger igjen, da. Vi folk har ikke tid til å lete gjennom alle kjestene. Det er rart at folk ikke går tilbake hit, så mye støff du får. Så mye mat og støff man får. Var det alt? Se på dette. Masse mat og greier. Oi! Jeg liker de der. Men de har også drept meg så mange ganger. La meg se. Er det noen her nede? Hello? Herregud, det er jo umulig å finne noen. Hallo? Her har vi noe. Alright, hvem er next? Next. Who's next? Sånn, vet du. Det ble litt bedre her. Sånn som dere ser, jeg har byttet skimma. Yay! Søte lille tiger. Alright. Det pleier alltid å være noen i gamle byen, men... herregud, framerate. Hva skjer med den? Ok, nå prøver jeg å gå opp her da. Ok. Noen inni her? Nei. Hello? Nei. The food court. Ja. Kake! Det var kake. Jeg vet ikke om det har gått noen her, men jeg skal sjekke. De tisse har tatt.
Da er jeg sikker på at det har gått noen her. Det tror jeg ikke har gått noen her. Kom an. Ellers så var det bare sånn skikkelig sånn pompa for å komme seg til. Og sånn. Hup, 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 hup. Kan man se, der, der, der. Jeg ser synligere. Ok. Food. Alright, nå må vi bytte ut litt ting her. Sånn. Nå har vi diamond da. Jesus Christ. Okay. Hvis jeg får en diamant til, da skriker. Kom igjen. Diamant til. Bare en. Bare en. Alright. Alright, det var det. Jeg tror vi vinner dette her, ja. Men det er mange som kommer i full iron nå. Da tror jeg ikke vi har en sjans. Raw beef. Herregud, se på inventoryet. Masse mat. Og der er det noen faktisk også, da. Ja. Team. 10. Nei, den jævla visste. Å, fytti grisen, jeg visste det. Fordi det er sånne drittsekker som skal være sånn, team, Vel, tusen takk for at dere så på denne drittvideoen her. Hvis dere vil se mer Minecraft SG, så si fra det i kommentarfeltet. Trykk liker hvis du likte videoen, og abonner hvis du vil. Vi snakkes i neste episode. I'm so high, yeah.